gått utrolig fort. Får vi se om Kalla vil opp og fram i bånd av den lengste bakken. Hvis hun skal prøve, så må hun egentlig gå herfra hele veien opp til toppen. Ja, jeg tror Kalla skjønner det, at hun kan i hvert fall ikke vente til den siste motbakken. Hun kjører tøft nå. Ja, nå har hun tenkt å prøve ordentlig her, og det er en klar fartsøkning. Ja, det er et langrykk forsøk Kalla gjør her, og Bjørgen må passe på nå. Han vet hva som skjer. Skjønner at hvis hun holder denne ryggen hele veien opp til toppen nå, så er det hun som har de beste kortene. Ja, vi så særlig når Kalla setter i gang denne dobbeldansen sin og bruker armene mye mer aktivt enn hun har gjort før i løpet. Da går farten betydelig opp. Sera Bjørnsen, som har ligget denne gruppa, har tatt inn på teten i lang tid nå, men det er nok slutt på, og det er et skikkelig godt forsøk. Ja, det er helt riktig av Kalla. Hun må gå fra starten av bakken og kline til hele veien. Hun virker til å være i form. Ja, se her! Er litt stiv og kantete nå, Bjørgen. Det er en nydelig teknisk going av Charlotte Kalla her, som treffer Beren Marit, som begynner å vagge litt grann. Det betyr at hun stivner. Det betyr at Marit Bjørgen stivner, og at Charlotte Kalla får meter på meter. Det er ikke avgjort enda. Charlotte er veldig god i dette flate terrenget hun går inn i nå. Det er der hun får brukt denne dobbeldansen sin. Og se hvor fint hun går her. Jeg har sett henne gå fra Marit Bjørgen på denne måten før. På Beitostølen i en stafett der for 7-8 år siden så skjedde akkurat det samme. Men nå går Marit inn i denne bratte bakken hvor hun skal være litt bedre enn Kalla. Hun kan slå tilbake her. Ja, hun må ikke slippe noe særlig mer altså. Hun kan tåle å være en 5 sekunder bak på toppen her, tror jeg. Men nå var hun stokkstiv når hun gikk inn i det bratte partiet her. Ja, men Kalla merker det, hun også. Ja, men se på Marit Bjørgen, du har sett mer sprut i den gåingen før. Ja, begynner å vagge litt med overkroppen fra side til side. Blir litt vaggin, som det, å si. Ja, det blir mye. Da går det ikke fort nok. Hvis Kalla klarer å slå om til dobbeldans nå, og det klarer hun nok, så avgjør hun dette her. Dette er en stor opplevelse for Charlotte Kalla. Ja, 6,1 sekund, det er ikke alt for mye, men hun ser sliten ut. Hun orker ikke å trykke ordentlig til. Det er ikke Marit på sitt aller beste vi ser her nå. Nei, jeg synes hun grein litt på nesa tidlig, og nå er hun rett og slett sjanseløs mot svenskenes Kalla. Ja, se på Charlotte Kalla altså. Hun er nok verdens beste dameløper på 10 kilometer skøyting gjennom de siste årene. Og denne distansen står på OL-programmet da i intervallstart. Ja, Kalla har fått en ny vår som langrennsløper, hadde en veldig sterk